Ok. Vi skal nå prøve å få gjort det sånn at når jeg trykker på bytt bilde der, så kommer det neste bilde inn her i stedet for. Så du får bilde nummer 1, bilde nummer 2, bilde nummer 3 og så tilbake til bilde nummer 1. Og da må vi gå inn i blokkene her. Det første som er lurt å gjøre der, det er å lage seg en liste over de der bildene. Så først må du lage deg en variabel som skal inneholde den lista. Og det må du gjøre ved initialize app variable name. Og den kan vi kalle for bildeliste. To. Og så går du på liste der, og så tar du ut en sånn her, som inneholder tre listekomponenter. Men de her blå bak her, de angir tall. Vi skal ikke bruke tall, så jeg gir den søpla. Det vi skal bruke er tekst. Så jeg tar en sånn her tekstblokk herifra, og putter den inn der. Så kan jeg gjøre det samme, bare duplicate der, og så putter den inn der, og så videre. Og så hiver de her tallene i søpla. Så nå har du en tom tekststreng der, og inni der så vil jeg at vi skal få navnene til de bildene. Men for å finne navnene på bildene, så må du gå tilbake til designvisning der, og så går du her og finner der hvor de her bildene er. Den der første frog, og hvis du da tar oppå der og så drar sånn at det blir markert det der bildenavnet, så kan jeg kopiere det i blocks. Putta det inn der, lime inn, så ser du at hele bildenavnet kom, også det der filforlengelsen som forteller hva slags type det er. Går tilbake til design igjen, så tar vi det neste bildenavnet, bygge, kopiere det, går tilbake til blocks, putte inn i den andre boksen, lime inn, enter, og tar det siste bildenavnet, ulvjefiff. Markere det, kopiere, og putte det inn der, ved å lime det inn. Så da har vi laget oss en liste med navn på de bildene her. Og en sånn liste, den er nummerert fra 1 til 2 til 3. Så den er nummerert etter hvor mange deler som er med i den lista. Så det vi kan gjøre nå, det er å lage oss en til variabel, som vi kaller for bildenummer. Og den der bildenummer, den skal gå igjennom her, og så når det der frogbildet blir vist, så skal den være 1. Når det bildenummer er 2, så skal gaupa vises, og så 3, så er det ulven som skal vises. Så det første vi gjør, det er å sette den bildenummer til tallet 1. Og den finner du på math. Så hvis du drar ut den her nullen, så kan du putte det tallet i det. Sånn. Sånn. Så det er, først lager vi en lista, og så tar vi og så lager en variabel som teller hvilket bilde i lista vi skal vise. Hvis vi fikk det til, så går vi videre.